Jeg tenker at den bekjennende folkekirke er en kirke som slutter opp om den apostoliske trosbekjennelse, ikke bare i søndagens gudstjeneste, men i hele sitt virke. Det er vel en kirke som bekjenner seg til Jesus Kristus? En kirke som står for noen ting, og som tør å si det. Neste kjærlighet. Tro, håp og kjærlighet. Det er en kirke som er klar på teologisk standpunkt. Det er jo å formidle evangeliet. Ja, altså de viderefører Kristus sine gjerninger og tanker, som er jo da barmhjertighet og omsorg. En bekjennende folkekirke er en kirke som er tydelig på hva den står for, og formidler det på en sånn måte at det er egnet til å nå ut til hele befolkningen. Jeg vil komme ihåg at Jesus stod for våre synder, og jeg tror at vi har tappet veldig mye nå i dagens generasjon, så jeg tror at kyrkan forsøker vel å återuppliva det, liksom at vi ikke glemmer bort vart røttene kommer fra egentlig. Men bekjennende, altså. Man skal bekjenne sine synder overfor Jesus, kanskje? Det må jo være noe hvis det er det de har, eventuelt.